At her vi at hava Bibelna ætskilta, passalige ætskilta fra heimsins reglun. Sart du til ratt. Det er ikke for gjørst du til pura ratt a gjøre det. Så hun fra utgangspunkten leis. Hun fylgjer ikke, hun er ikke knutt, hun er ikke hekta. Hun er ikke bunden at det som heimeren akkurat dikterar. Hun er leis, hun har sine egnu lover og regler, så det kommer til skrivingar hottarlega, talemata og maleskur og imist. Og så lasner at hun verna kan fyrir se. Sarstu, året høylavur eller halgavur harran, og það merskir ætskildur til harrans nuslu. At nekker halga til ætskilt til harrans nuslu, til grundtøtningen ut i åren, at være halgavur. Ætskildur til harrans nuslu. Så lasner at ikke anna kan letja halda det. Herren øyde. Just såles vi hansara bauk. Hon hansara. Til hansara år. Men det er ikke så å skilja at han som hon tæner ikke kan lese hana. Sjálvande. Sagt du, sjálft fyrstu utgave av Nýja testamentet fra 2020, sagt du, hon blev prentat og givin ut i 11 og boren i Adelhuset Fargen i 11-13 fram til januar 14. Og så har vi faktisk med å lise henne til første jøkken ur permo. Og ikke øyn kan si meg til at det her er skilje, at jeg får ikke hatt til hele på det. Ødel skilja alt hvis de vilja. Ja, hva er malig er en så? Hva talar hun til? Talar hun til norrmenn, daner, uslendingar, angismenn, når hun talar til føringar. Og hva mal hever hun? Hva mal er hun skriver av? Føreskon. Så halte du kanskje, ja, hadde halv uslensk, kanskje onker uslendingar kunne lise dette. Ja, vi nøyer deg, men han har sagt at det er ikke uslenskt. Det er feiriska, og det er det. Ja, det er feiriska. Feiriska. Og hva er den så sånn arvelse? Ja, men det er Bibelen var seg nå. Det haksta bauk. Besta bauk av bauken er. Hun er ikke bare besta, hun er haksta. Hun er baukan av bauk. Det er hun, det er hun alltid. Angen bauk kommer opp på knøyen i henne. Og du kan lese om rithøven der, William Heinesen, ditten datten, jeg blir undra hikk, ja, og hvordan Harmen ser største dømen. Det kommer ikke på knøyen av Bibelen. Bibelen selv er det. Hvor myndløg er ujene, og hva det er for en bøk, det er det som må vi. Hva er hun for en bøk? Du kan stapla 100, du kan stapla 1000, du kan stapla allar bøker og i heimen og i ein stapel, og ter koma ikke opp på heltene av det som Bibelen er. Ta jeg sier Bibelen, så mener jeg tan ratta Bibelen. Tan ratta. King James, Luthersa Bibel, gamla danska, reformationsteksteren. Men King James ruser opp om. Hon er polera, hon er bara, altså, god gjør det nekka særlig til her. God gjør det da. Det ble ekstra nekk arbeid lagt ui hana. 6 år valgsignaver, 4 mans, 6 år. Og 6 eller 8 balkon, tuttu, og så kom der, og tar tuttu til sama. Og så valgte der bors ur, og etlauda, og sautu en runding, og veltu sånn her, atter fram. Og så kom det besta bors ur.
Ja. Sagst du. Men det var god som, det var ikke tøyr, det var god som brukte det. God vil ha det så. Og det at engst heimsmale, og til enn, og være til lenga tog fram i, faktisk trygg vi tvørste jøkken tusen år rydde, vi engst heimsmale, og King James Bibelen verur, og verur, hakste mynteløgje, avgjera mynteløgjen og øtlun. Til hon øyn, og hon kan lesast, og hon røyn, hon stender av røtten teksten, og i Gamla testamentet og nudja. Og her har du øyn avgjera mynteløgja, ikke fløyre. Du har fløyre øysen innenfor Textus Receptus, og innenfor hebraiska Gamla testamentet. Her er ludmoner her, Nei, kjem du til King James, så sier hun det rette, du kan lese det. Og til ein tekstur, til ein lovartekstur, så du, anki rujtju, anki land, anki nekka som helst kan henga saman, kan rekast vi fløyre lovartekstun. Det blir til. Du har ein lovartekst. Hva sier loven? Altså, kommer anker vi en gamle bok, henda fra 1903 trusjene, handa loven ikke langkur. Du måste komma vid till galtande lovartexten. Och den galtande lovartexten, du Guds rike, King James Bibelen, hvis du ikke varst det. Så varst du det nu. Og det er ganske damer ikke høyre til. Nå, det er hebraiska. Man får lære dem hebraist. Hebraist. Jeg var gagnest der. Jeg kom ikke vidt der. Jeg legger øyelt at det høyre hva du har lært, altså. Jeg er ikke interessert av det en gang. Tog her imsa meningar, det er taltsingar og leksikoner og år kunne merke hatt og hatta og myriade av tøtningen. Kanskje alt skrell. Jeg vil ikke høre det. Sørst du, hatt hever så retta plass, men gode kom forbi at her. Han har brukt det der, det avgjørst kvært den retta åringen i hver verset, ut fra sammenhengen, ut fra konteksten, ut fra det som vi omtaler just her. Det er valgt, det er avgjørst. Så ser vi det. Så er det øyla mange av hjørne som har det. Just så løs. Og til en valgsikna støva. En valgsikna støva. Jeg har Guds ord i hånden. Kan lese det. Og så jeg vet at det hette simpelt den teksten inn. Og at skilje han til folkene og være føre for at tog han til førest. Og så har han først kunne vite at det var skatt. Jeg leser her bla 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 bla. Og jeg det rett. Ja, men det det samme som enska sier. Og jeg kunne tøyte at til engst, det er just det samme, sier du. Ja, men så det. Du tøyte øynvitt, du tøyte atter, og det samme. Alt avgjørt. Du har funnet det til rette, ikke nær nok nå. Hette det. Hette det. Ja, men så det. Og det det som Bibelen skal være. Og det det som djevelen ikke tåler. Han heter det her. Han tåler ikke det her, sier du. Djevelen. Og han sier pakk. De som fylgja James White og han sier åtla patje. Han formøver i Jeg hath God said society. Jeg hever god nu sagt fellei. Han formøver her. Og til han er fullt av preston og lærton og øren dævlun at han har ser. Jeg hever god nu sagt. Ja, skal du kunna lesa Bibelen så måste du lære hebraisk, annars kan du ikke vita at det satans ord. Og øyne til at ein tekster lukka gav som en annar tar det ikke sier det samme. Jeg finner det av hva det rett og blakker svinn vekk. Jeg har funnet det av hva det rette teksten og det er alle viktig ferskrell. Det er ferskrell. Altså, det er ikke små bagateller. Folk vil ha det være små bagateller, det det slett ikke. Det er viktige ting. Da sier Jesus røys opp og i andan. Hvis Jesus røys opp og i andan, så døy han andalega. Det her er pinsaklatan her og derfra. Hvis du skal røys opp og i andan, så måtte en ande være deier. Og så røys du opp bare som en ande, og så ganger du i hamfer.
Hatt tycker Jesus till som brukar ta skrample här. Sanna Bibeln säger till att han var levande gjordur av andan. Det säger King James, quickened by the Spirit. Luther säger durch den Geist, durch jögnun. Vi brukar andan, var Jesus gjorde levande. Ja, så kom anden och salen upp ur paradis, ören kameran av helvete här som han är vere. Han var inte unnukern eld i här, han vittnar för anden som var varvarslo. Og han røys opp, han liklar deg hans og helvetes visser, og han sikrar i øysten Satan av krossen. Han sunte Satan og hans herlig oppenbarliga fram, og staur sikrar i tøymon og i krossarversen. Les Kolosserbrev 2. Her sikrar han øysten, og her sier han det fullgjørst. Frelseverset var fullgjørst av krossen. Så døy han, hans likam døy, han løy deg han likam, og han fører og i andan og salen øysten nyer, og hjertegjerreren her. Og her var han og trudja det og trudja nætur. Ikke i elden, men i paradiset. Så var her som Abraham og Lazarus var. Men ikke Rujemaur. Rujemaur var i helvete, i elden. Og Rujemaur, nei, Lazarus og Abraham og det høyla og gamla testamentet, det er ikke oppsammet ved Jesus. Og det var hele anden som vakte opp Jesus. Tallevne hans er likan vi etter. Anden døg angantøy. Han var angantøy gjør det til en demonur. Og han døg ikke andalega. Han var også heldur vakter opp andalega. Det som det merker er at han skal si der en første fødte fra dem deg. En første fødte. Det merker til hans rang. Drøysen til at hans opprørsen er et nytt slag av opprørsen. Det som var opprisen av Jesus, det døg jo atter. Og det som Jesus røyste opp. Og det som ble røyste opp i gamla testamentet, han som Elisha røyste opp, han måtte døg atter, drangeren her. Men Jesus døg likamlega og røyste opp atter, for så han omgang til døg atter. Teta nutja. Tøyer han den første av tøyslænen. Tøyer han okkara første fødte. Men det lærer ikke det at han var deir antallega. Det lærer ikke det. Det lærer det hvor han er, han den fremste, han den første av tøyslænen. Han døy, han hei jo en kropp, og kroppen døy, og han var deir, trusja nætter, og han røys opp atter, og tabla hans likam dårdar gjørst, og døyr omgang atter. Og det skal okra likam, òsne. Du vet, du planta i ui Jesus, vi får lykke opprøsning som han, vi får dård, og som minne, men Jesus kommer hava mest dård. Han ikke bare soner Guds, han god, ikke feiren, men soneren, god soneren. Amen.